Elevene ved Fagerhol skole er blant de flere tusen elever i Kristiansand kommune som ikke lenger får gratis skolefrukt fra kommunen. Hva synes du om at skolefruktordningen er tatt bort? Vi synes det er leit at den er tatt bort, for det var en veldig grei ordning. Så det er dumt. På femte trinnet savner elevene skolefrukten. Det er litt rart å se at vi ikke kan ha frukt på skolen lenger. Pleide dere å spise mer frukt før? Ja, vi kunne få en frukt hver i fjor. Da fikk vi frukt. Amber er en av de som mener frukt hjelper i skolehverdagen. I fjor da vi hadde frukt, det synes jeg var litt koselig, fordi da kunne jeg også konsentrere meg bedre etter frukten. Det koster jo penger, men i hvert fall vi vil jo ha det tilbake. Ja. Håper du at kommunen skal gjøre noe med dette? Ja, det hadde vært veldig bra hvis vi hadde fått den ordningen inn igjen. Det hadde det absolutt, og jeg tror nok det er viktig også.